at den MR-undersøkelsen, det kan ikke kureres. Jeg vet bare ikke hvor mye lenger jeg klarer å holde dette hemmelig. Jeg vil gi dem noe annet å tro på. Jeg klarer ikke dette å leve. Du må hjelpe meg. Kan man gifta sig innan operationen? Jag vet inte hur många gånger du har sagt att du vill lämna mig, men jag har aldrig velat lämna dig.